Hei, Desiree her fra Desirees lappteknikk. Dette er en kjempetøff bok der du bruker bilder, og så lager du kvadrater sånn at det blir som en mosaikk det du syr. Her ser du et eksempel på framsiden, så skal jeg flippe hjørnet her. Nå skal du se her. Her ser du en tøff hane. Hun viser i et galleri på begynnelsen ulike bilder og hvordan bildene er blitt til teppe med dyr. Det er en tjukk bok det her, så det var ikke så lett å holde den. Og gjennom boka så er det altså teknikker, hvordan hun har gjort det med de ulike bildene, godt forklart, forskjellige ting som er kjekt å ha når du syr denne her teknikken. Og for deg som liker å sy fra dine egne bilder, så er jo dette en helt vidunderlig bra bok. Det er altså brukt kvadrater som du da syr sammen, men kvadratene består jo også av da mindre stoff. Så det er litt fargelære, og veldig tydelig hvordan du tar utgangspunkt i bildene, hvordan du tegner det opp og i det hele tatt. Hva utstyr som er kjekt å ha. Og, ja. Du finner den hos lappeteknikk.no.